That is Spider-Man, Transformers, Avatar. I will go for B that. I guess you know Star Wars. Fair enough. Jeg er liksom egentlig ikke en skvetten person, men her det jo skvett hele tiden av de figurene. De ekle, altså. Oh my god. Se hvor skitten drakten er, altså. Det litt sånn trist, man ser alle dem som... Ja, sånn som hun der da, Marilyn Monroe, som kledd ut som hun. Hun kommer sikkert hit for at hun har lyst til å bli skuespiller, da. Og så liksom her man ender opp mange. Så litt ut som sånn falsk liten verden, det her. Som en liten sånn, nesten... I scene satt lite område. Come along, baby. We got chicken by the hole, yeah. You ain't nothing but a hound dog. Rocking all the time. Well, you never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Thank you very much. Love you guys. I have Parkinson's disease, so I'm trembling with my left arm. This guy made me happy today. He made my day.